Hei, Bloggen! Vi litt sent ute I dag. Jeg skal ta med dere nemlig på innspilling for videoer som vi skal ta for UiA-utveksling. Så jeg har kledd meg som programleder, og nå må jeg egentlig bare skynde meg til bussen, så kan ikke dere bare skynde dere med meg? Da kjører vi en 20 sekunders montasje av hvordan dagen har vært. Vi tar buss opp til UiA selvfølgelig, og går egentlig rett opp I studio, starter med filming, har litt på gatafilming, men har også intervju som hun her fornøyd med. Siri tar så over som programleder, og så må vi lage litt introer, og selvfølgelig må vi ha en liten outro også. Og det var egentlig det vi rakk I dag, så nå går turen hjem. Dra deg vel! Nå må jeg nesten takke for følge. Nå har jeg kommet meg hjem fra innspilling. Jeg håper dere synes det var gøy å være med meg og følge meg. Jeg har I hvert fall koset meg veldig mye. Så har du fått et lite innblikk I hvordan det å gå på medieproduksjonen. Så vi snakkes bare når vi snakkes neste gang. Så da sier jeg bare takk for meg.